Gjesleik fikk gode tilbakemeldinger fra dommerne sist uke. Jeg satt og tenkte at du har enda et talent til. Gratulerer, Mingård. Lige måte. Denne uken så skal jeg forvandles til en høy, mørk, iberisk stødd. Jeg skal spare til Antonio Banderas hestehale. Det blir kanskje ukas største utfordring. Jeg tror nesten jeg må gjøre sånn, det tror jeg kommer til å hjelpe. Mentalt. Mentalt, kanskje. Opp. I tillegg til det så skal jeg lære å danse. Hei! Sant? Kan Åsleik Engmark og Nadia Hamitskaya komme til dansegulvet for sin paso doble? En hundre mig undra dag på den kusten om en jord Av och ändras namen falda ner i ner och ner var Det kan jag mega bara bara se att jag med boy La estrella y la luna en las dicha no le voy Ay, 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 mi amor Ay, mi morena, mi no corazón Me gusta escuchar a la guitarra Cosa cantare sol, mariachi mi accompagna quanto ne va con. Cosa tu mi le coma, sa corrente es lo mejor. También de tequila blanco con su sal de da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Stor jubel her I studio. Trine Delekleve, hva sier man om dette? Ja, Åsleik, altså pass og dobbelt, det handler jo... historien så sterk, og den skal være så troverdig. Og dette var både sterkt og så troverdig, det du leverte nå. Wow. Du satte skikkelig pris på det. Du hadde alt det som skal med. Du var matadoren, og samtidig så viste du I bevegelsene hvordan du brukte Nadia som kappen rundt deg. Du hadde høye knedløft, flotte nispinn. Jeg likte dette utrolig godt. Du skjønner dans. Med det sier vi 3x3. Hola for Åsleik og Nadia. Gode tilbakemeldinger til kveldens første dans. Åsleik og Nadia I relativt het paso doble. Masse flotte bein. Jeg tenker da på Åsleik selvfølgelig. Og hvis du stemmer på dette paret, vil at de skal gå videre og unngå danseduell, så bruker du nummerne som står på skjermen nå. For en start, Åsleik. Du skjønner dans, jeg kjenner. Det var veldig pent sagt. Ja, men ja, du har jobbet hardt, men du, hvordan har du jobbet deg frem til den karakteren som du var I dag? Åh, det jo... Vi har stort sett bare snakket spansk hele uka. Mest tullespansk, selvfølgelig. Og så må man ikke ha skjorte, for det så varmt I syden. Ja, det veldig sånn topp. Og så har du fått spansk navn da? Si, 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 paso dos lek. Paso dos lek, ja. Det blir gøy. Pasa dobla. Pasa dobla, ja. Si. Det pasa dobla og pasa dos lek. La pasa dobla er pasa dos lek. Muy bien, muy bien, muy bien. I kveld må det første paret forlate konkurransen, og hvert poeng blir ekstra viktig. Her dommerne. Ja, mine damer og herrer, på vår skala fra 1 til 10, dette dommernes poeng. Trine Delekleve. 8.